Er det bare jeg som blir ekstremt grinet når det går for lang tid uten faste rutinene? Jeg føler meg så gæren akkurat nå. Hvis jeg ikke gjør noe nå, så går jeg ut av mitt gode skinn. Jeg tror jeg har lunte som er så kort akkurat nå. Så nå må jeg bare gå ut en tur. Det er nesten orkan her ute, så vi får se om vi overlever. Om vi overlever eller blir blåst på havet, for det kan faktisk være. Akkurat så langt vi har lyst til å komme. Woo! Vi får se over. What the? Du har så mye sånn negativ energi i meg akkurat nå. Nå må vi bare få deg ut. Herregud, så deg. Så masse vind, og det er så varmt. Du vil lamme og søte. En kjent sak, og når du er premenstruell, så er det vanskelig å tenke rasjonelt på ting. Du er veldig i følelsene dine, uten at den rasjonelle delen av hjernen klarer å helt komme på nett. Og hypersensitiv, tar alt i feil mening, overtolker. Jeg bare hater det. Den vil alltid gi seg. Det er så kjipt når det pågår. For å si det sånn, det er ikke alltid jeg vil ha vært min egen kjæreste. For det er noe med partner da. De får en ufiltrert versjon av oss. Samtidig så er det jo også et godt tegn, men det er noe det vil ikke gå over til å være disrespekt heller. Kitsa sa det om at du kommer og ser på etter henne, så er det bare ute i bilværet. Hva det er? En regn! Stakar! Åh! Hva? Kveldsmat med femmen. Reker og hva du har der? Hvitvin? Det blir bra. Jeg fikk spist mat med gjengen og drukket litt vin også. Og jeg var faktisk klar for å bare sette meg ned og se film mellom familien. Så det tenker jeg at jeg avslutter dagen i dag.